For å bruke kommentarer eller merknader i et dokument, så må du gå på «Se gjennom fanen», eller «Review» på engelsk. Her kan jeg markere hele avsnitt eller setninger, og enkeltord hvis jeg ønsker det. Da markerer jeg det jeg ønsker å kommentere, for eksempel hele avsnittet her. Og da ser du at her har du en kategori som heter «Kommentarer». Og da er det så enkelt bare å markere og trykke på «Ny merknad». Da dukker det opp en høyre marg der jeg kan sette inn en kommentar. Flott avsnitt, for eksempel. Og da kan jeg klikke vekk fra kommentaren min, og da blir den lagret. Jeg kan også fortsette å skrive hvis jeg glemte å si noe. OK. Og klikke vekk igjen. Så du kan navigere deg frem og tilbake sånn. Eller, som jeg sa, du kan også kommentere et enkelt ord. Ny merknad, flott. Og sånn fortsetter du. Så du bare rett og slett markerer og setter inn. Nå ser dere at jeg har valgt å ha blå farge på min kommentar. Som standard i de fleste tekstbehandlere så er det rød som fargen på kommentaren. Og det jeg har gjort, jeg har gått på sporingsalternativer som du finner i denne kategorien som heter sporing. Der kan jeg kunne endre farger og andre innstillinger. Da trykker jeg på den. Og her får jeg opp et lite vindu. For å endre farge så går jeg på avanserte alternativer. Her ser du hvordan sporinger og kommentarer skal se ut. Først og fremst så er det denne boksen her som jeg har endret. Det som er standard er at den står på etter forfatter. Det vil si at jeg vil få en egen farge, og hvis jeg sender dette til en kollega eller en medstudent, så vil den også få en annen farge hvis den setter inn en kommentar. Så det blir veldig tydelig at her er det flere som har jobbet med dokumentet, i tillegg til at navnet vil stå, eller initialer, alltid som. Men jeg har altså valgt å sette min farge til blå, sånn at det ikke er så veldig skrikende, om du vil. Trykker OK og OK. Da er den blå. For å jobbe i et dokument som har mange kommentarer, så er det også lurt å bruke disse to knappene her, forrige og neste. Da kan du navigere deg til neste kommentar i dokumentet. Jeg navigerer meg øverst i dokumentet, leser kommentaren, og er jeg fornøyd med det, så kan jeg slette. Neste kommentar, da hopper han ned til neste kommentar, logisk nok. Og når jeg er ferdig med å lese, så trykker jeg bare slett. Når du jobber deg gjennom alle endringer eller kommentarer i et dokument, så vil da høyremargen forsvinne, sånn at det er veldig synlig at nå finnes det ingen endringer lenger.